Noen er i tvil, det er jeg som skal til Larvik i kveld. Kjære landsmøte, jeg vet om en mann som hadde hatt tårer i øynene om han hadde vært i salen i dag. Slik gikk det ikke, men han var der for 35 år siden, da jeg fikk min første jobb. Og han hadde vært med på å kjempe fram det arbeidslivet jeg trådde inn i og således arvet. Mine første jobber var i bygg- og anleggsbransjen. Gjennom 14 år lærte jeg meg å kjenne en bransje som var tøff, men real. En bransje som var profesjonell, godt regulert, og hvor partssamarbeidet og fagforeningene sto sterkt. Jeg forlot bygg- og anleggsbransjen for 20 år siden. Som finansbyråd i Oslo har jeg ansvaret for anskaffelsesområdet, og har igjen møtt min gamle bransje. Det jeg har sett, har både sjokkert og skremt meg. En bransje som jeg kjente som tøff, men redelig, med en sterk organisasjonskultur, er nå, i visse deler av bransjen, preget av sosial dumping, grov utnyttelse av arbeidstakerne og en svekket organisasjonskultur. Stillingsvernet er svekket, tariffområdene eroderes. Fagkvalifikasjoner settes ikke lenger pris på, lærlinger settes ikke pris på, og arbeidsmiljøloven sees i beste fall på som veiledende. Det var ikke dette arbeidslivet vi arvet. Og her har vi som styrende politikere et ansvar for å handle. Offentlig sektor er Norges største oppdragsgiver innenfor byggebransjen. Arbeiderpartibyrådet i Oslo har anledning til å stille krav. Og de kravene vi stiller kan fort bli nasjonale bransjenormer. Derfor er vi i ferd med å utvikle Oslo-modellen. Med Oslo-modellen vil vi bruke vår kraft som en av landets største byggherrer til å snu den negative utviklingen. Vi vil vedta nye krav i kommunens kontrakter. Vi må gjøre det attraktivt igjen å ta lærlingutdanning og fagbrev. Vi må sikre arbeidsmiljølovens hovedbestemmelse om faste ansettelsesforhold. Vi må gjøre det smertefullt å ikke følge tariffavtaler. Vi må gjenreise seriøsiteten i de delene av arbeidslivet hvor den er godt tapt. Det er vår plikt som arbeiderpartipolitikere. Det handler om den samfunnsmodellen vi og generasjonene før oss har bygget, og den tilliten Arbeiderpartiet har i det norske samfunnet. Så, kjære landsmøte, det er derfor også Arbeiderpartiet må styre Norge. Vi må styre fordi vi tror på politisk styring. Sosialdemokratiet og Arbeiderpartiet har alltid trodd på en styrt demokratisk samfunnsutvikling. Og kanskje det er her venstresida skiller seg mest fra høyresida i norsk politikk. I alle fall føles det veldig sånn etter å ha overtatt Oslo-styret etter 18 år med høyrestyret i denne byen. Kampen for et anstendig arbeidsliv er et eksempel på et område hvor vi tror på, og her har jeg skrevet om etter at du snakket, Jonas, tror på politisering, og hvor politisering vil virke. Oslo-modellen vil være den mest ambisiøse vi har i Norge, og den vil gjelde for en kommune som leverer tjenester til 1 av 8 nordmenn. Vi i Oslo mener en arbeiderpartiledet regjering kan bruke Oslos krav og Oslos størrelse som en brekkstang for å snu utviklingen i arbeidslivet i hele Norge. Det er derfor Norge trenger en ny regjering. Det er også derfor Arbeiderpartiet må styre de store byene. Tusen takk skal dere ha.